Kamp mot Brann, hva syns du om kampen? Nei, klart resultatet er jo Det sier jo seg selv at ja, det var Men det var perioder som var ok. Vi syns vi Det er 0-0 og spilt 5-26 minutter der vi har et par store sjanser. Det var en litt sånn merkelig kamp, og så smalt det skikkelig. En del balltap før pause der, og pang, og 4-0 i sekken. Og så går vi vel ut i andre og med litt tro på at vi hadde våre sjanser i første omgang, men vi setter det 5-0, og da ja, det andre omgang blir preget av resultat, selvfølgelig. Og det, vi har mye ball, selv, så, men vi ble vel egentlig ødelagt i bruddfasen, der masse feil gjorde at de fikk kontra, og det hadde mye fart i laget. Det var bra lag, synes jeg. Det blir nok høyt i årets tredje divisjon. Lykke til videre i sesongen. Takk for det.